1, 2, 3. Har du hørt historien om de tre små fisk som endte sine dager i en fiskeandersdisk? Men de svømte og de svømte og de svømte rundt, fordi deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Sunt? 1, 2, 3. Ja, 3 ganger omega 3. Prøv nyheten Stabburlaks. Et sunt og saftig laksepålegg, rik på omega 3. Besvar, hva er det? Har du hørt historien om de tre små fisk som endte sine dager i en fiskeandersdisk? Men de svømte og de svømte og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Sunt? Den ene het Per, og den andre het Hans. Den tredje vet jeg ikke, for han var utenlandsk. Men de svømte og de svømte og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Bob, bob! Daddy, daddy, bob, bob, soo! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, soo! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, soo! For deres mor hadde sagt at omega 3, da, som det finnes litt av i alle slags matvarer, liksom. Men det er ingen som forteller deg hvor mye du trenger hver dag. Hvorfor må det være så innmari innviklet å spise sunt? Har du hørt historien om de tre små fisk som endte sine dager i en fiskeandersdisk? Men de svømte og de svømte og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Sunt? Ja, en skive om dagen er nok. Bob, bob! Daddy, daddy, bob, bob, su! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, su! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, su! For deres mor hadde sagt at svømming var sunt. En skive stabburmakrell dekker hele dagsbehovet ditt for omega-3. Så enkelt er det.